Nå skal jeg snakke om sammenhengen mellom alveolær ventilasjon og partialtrykk av CO2 i blodet. Dette er det store bildet, og det som er hensikten med både pusting og blodomløp er jo at metabolismen skal skje i cellene. At oksygen og næringsstoffer skal da forbrennes for å skape energi, og så får vi CO2 og vanndamp som slags avfallsstoffer. Og vi ser jo at når det gjelder partialtrykk av CO2 i blodet, så er jo det ganske likt i arterielt blod som i venøst blod på her over her. Og så er det en likevekt mellom partialtrykk i alveolene og da partialtrykk i blod. Og det er en hensikt at CO2-nivået i blod ikke skal være null, fordi det som er veldig vesentlig er at CO2-innholdet i blodet, det er med på å regulere kroppens syre-basebalanse. Dette er den ligningen som skjer når CO2 kombineres med H2, da skapes karbonsyre, og som da går over til bikarbonat og H+. Det som er helt vesentlig i denne sammenhengen er altså CO2 og H+. Vi kan forenkle ganske mye og sette en slags likhetstegn mellom CO2 og H+-ioner. Og det er slik at når partialtrykk av CO2 går ned, ja, da går konsentrasjonen av H+-ioner ned, og dermed vil pH øke. Og det motsatte selvfølgelig når partialtrykk av CO2 går opp. For kroppen er det veldig viktig å regulere respirasjonen, blant annet av denne syre-basebalansen. Og derfor det er kjemoreseptorer i hjernestammen som er veldig følsomme for CO2-svingninger, egentlig H+-svingninger, slik at kroppen er veldig opptatt av at CO2-nivået skal være konstant. Og så har vi også noen reseptorer som regulerer, eller som er et slags backup-system hvis det blir for lite oksygen i blodet. Når det gjelder alveolær ventilasjon, så er det er den delen av tidalvolumet som kommer ned i de luftveiene hvor gassveksling skjer. Alt det andre er jo en transportetappe. Altså, så vi snakker om anatomisk dørom ned til alveoleganger og alveoler. Hvis vi har et tidalvolum på 500 ml, så må vi trekke fra det anatomiske dørommet, som er sånn ca. 150 ml hos en voksen mannsperson. Og da sitter vi igjen med at det er 350 ml frisk luft til alveolene. Hvis vi puster 10 ganger i minuttet, så har vi da en alveolær ventilasjon på 3500 ml. Nå er det et forhold mellom den alveolære ventilasjonen og partialtrykk av CO2, og det er et inverst forhold. Det vil si at hvis den alveolære ventilasjonen øker, så vil partialtrykk av CO2 reduseres tilsvarende innenfor fysiologiske grenser. Derfor så kan kroppen på denne måten, ved å redusere eller øke den alveolære ventilasjonen, manipulere med H+-innholdet i blodet egentlig. Hvis vi i dette tilfellet har altså en alveolær ventilasjon på 3500 ml, så kan vi tenke oss at da gir det i et tilfelle et partialtrykk i arterielt blod på 8 kilopascal. Så kan vi si at nå vil vi synes at dette var litt mye, for eksempel en pasient som ligger på respirator. Vi vil av en eller annen grunn halvere partialtrykket av CO2. Ja, og da sier formelen, da må vi doble den alveolære ventilasjonen. Slik at da må vi gi
en alveolær ventilasjon på 7000 milliliter, for da og da vil da ifølge formelen partialtrykk av CO2 halveres. For å oppsummere, nivået av partialtrykk av CO2 i blodet er avgjørende for syre-basebalansen. Hyperventilasjon gir lavt partialtrykk av CO2, og hypoventilasjon gir høyt partialtrykk av CO2. Alveolær ventilasjon er den mengde frisk luft som alveolene ventileres med per minutt. Og det er et omvendt forhold mellom alveolær ventilasjon og partialtrykk av CO2 i blodet.